bak på banan. Men ellers ser det ut at det er noe, til at det er noe som går på. Nå ser du som de trekker opp der. Har du med en flott hår? Og en trade kommer faktisk inn. Noe fint skudd der, og de trekker seg inn på A-spoten og kommer nok til å få planta hvert øyeblikk. Og da er det blokt Tums og Direxi, og Tums står i pit, og han har ikke sett enda. Direxi møter, han snur seg akkurat vekk fra Fong, men får fortsatt ikke tatt han ned der. Nesten blokt i duell med Harre, får en fin HS på han. Tums, han står i pit enda, og nå kommer han opp, og Aslan tar han med CZ-en og... Med Tech 9, mener jeg. Hvorfor misser? Blokt også! Det er veldig bra spilt med Aslan der. Den her Tech 9 som jeg har kommentert flere ganger. Han får tre kills denne runden. Og han liker visst Tech 9 godt etter buffen, og det forstår jeg jo veldig godt. Her har du jo kraftige bodyshots når du spiller med Tech 9. Det er utrolig bra, så bra spilt av regelbyttene her som tar første point og pistol rounden. Veldig godt spilt der av Aslan og viser at Tech 9 det er et av hans beste våpen. Og de stiller seg rolig nede her i midt, mens CT virker å holde posisjonen sin. To CT-spillere ute på bananen. Den ene trekker inn, den andre trekker ned. Og det er Aslan som ser han først og treffer ham, men får ikke drept blokk der som... Jeg har 30 HP igjen etter den lille standouten med Aslan. Og de beveger seg oppover med bomba til banan og kommer nok til å kjøre på B-spot. Det er Direxi som har stilt seg inn i hjørnet til høyre. Og spiker ut akkurat i det Aslan ser mot det hjørnet og får et skudd i hodet. Blokt, han prøver å skytte seg gjennom røyken her, men det Eitsi tar han ned fort. Harre planter foran fontenen her, og bomba er nede. Og da er det vanskelig for D-Star og Begave å ta dette. Da er det bare D-Star igjen, og han har spilt godt denne turneringen her, men tre, altså, Ace med en 5-7, det blir litt vanskelig i afterplant, og han har bare tre håp igjen, og nå har han egentlig ikke noe annet valg igjen, og død er da. 2-0 til regelbryterne i det vi har startet siste kart i finalen her på Sørlandet. CT de velger fortsatt ikke å kjøpe noe spesielt med våpen. Kommer nok til å la dette gå over til 3-0. Og regelbryterne har vist at de kan spille terrorsida også i det de møter på blokk der. Og blokk står bak denne bilen, og Eitsi får ikke truffa han. Han har to HP igjen. To HP igjen, og der kommer Naden ut. Dette skal bli noe kraftig greier her. Og da er det 4-3, og ganske vanskelig for CT-siden. Der er det en CT-spiller som har trukket seg langt ned i side og mot lille mitt. Men det har ingenting å si, for nå flasher de seg inn her på B, og her står Direxi og venter i hjørnet en gang til. Piker han ut nå, så kommer han til å møte på Eitsi. Får ikke den headshoten, Eitsi tar han så fort som mulig der. Og bomba kunne bli plantet hvert øyeblikk, det er de som er på side der. På B-spot og får et par skudd på Harre, men dreper han ikke. Og Begave beveger seg inn der mot basseng, men får ikke drept. Jo, han får faktisk med seg Harre, men dør rett etterpå til Fong. Og det er nå det blir interessant, noe som LRTBV faktisk kan kjøpe våpen de også. Ja, her har du første byround kommer her for... For LRTPV, de har Direxi på en AWP her. Direxi har jo spilt B, vi får se om han velger å flykte seg til mid, noe jeg ville tro han burde gjøre. De har nades og fulle set på nesten alle på CT-siden her, og T-siden har også fullt kjøpt ut. Vi har en autosniper på Imperator, har jeg faktisk legget merke til her. Han har autosniper og 5-7 og Kevlar, han har ingen nades, men... Resten av teamet hans går opp for det, så jeg tror ikke det skal bli noe problem. Vi ser her at terroristerne er litt spredt utover. De er faktisk overalt. Vi har to bomber ligger i enden av banan. Og Fong holder mid. Vi har Eitsi og Astralion som pusher opp mot B her. Men de trekker seg faktisk, tar med seg bomber og vurderer å gå en annen plass her. Vi ser Regulator Imperator. Han har et fint spot å pike på nå. Og hvis D-Star The King skulle faktisk ta den posisjonen der, så tror jeg det ville blitt et veldig fint skudd her for en karakter. Men Smokes han kommer inn, Smokes flashes, de flasher
faktisk ikke Artsiten derimot. De flasher seg vekk der, og de står og går ned. Harre tar han, og de... Oi, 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 her har vi en på veien mot B, men nå har vi jo Direxy her som holder, men han lar være å skyte. Han viser faktisk ikke hvor han er da, så... Han avslår ikke posisjonen sin. Blokt henger også rundt spåen. Og nå ser du som de trekker rundt her. Og der står Begave inne på spot og får med seg en og dør fort. Kjøl Fong ut der. Han kommer til å møte på Tumse Pit hvert eneste øyeblikk. Blokt går rundt her på midt. Tumse er blitt spottet i midt og får en dobbelt ned i ansiktet og dør der. Direxy trekker inn mot A-siten med våpnet i det Blokt går opp trappa der. Får med seg Direxy tar igjen. Og Aslan er den eneste. Han sitter oppe på bomba inne til venstre på spot. Og tar begge styr! Veldig bra spilt Aslan der, tar fjerde runde. Noen clutch av Aslan der! Og det er clutch nummer to på A-site her for Aslan. Og se på Aslan nå, han har ikke dødd den en gang. 7 kills, 1 assist og 0 deaths på Aslan her. Spiller råbra. 4-0 til regelbryterne. Ja, og dette er den viktige runden som jeg alltid snakker om. For det er først tredje buy round, og så er det fjerde runde nå. Der taper nemlig CT, og det ser ut til at det blir 5-0 nå, hvis du legger merke til at CT nemlig er på eko etter det tapet de hadde der. Veldig godt spilt Aslan, og han har storspilt egentlig nesten hele turneringen vi har sett da nå. Og mye av regelbryterne har gått på individuelle ferdigheter og gode skudd fra både Imperator og Harre og Aslan. Og nå må D-Star, som var storspilt i kampen i går på winbracket, må kanskje steppe opp og begynne å treffe på skuddene sine. De nærmer seg B-siten her, beveger seg sakene med sikkert opp bananen. Der står Direxy og D-Star. De har ikke noe annet enn en vanlig pistol, eller Direxy har faktisk kjøpt seg en Deagle og kan få en god headshot hvis han er heldig. Dessverre ikke noe håp eller noe Kevlar på han og prøver å skyte av et par skudd, treffer ingen. D-Star blir ikke truffet der, han blir litt truffet av terroristen som kommer opp der, kommer ikke til å få noen headshots der. Ikke Direxy heller og treffer noe særlig, og Harre og Imperator kommer seg inn på spot. Big Game prøver seg fra CT-spåen, hjalp ingenting. Tums er en mann igjen, og han tar faktisk med seg Aslan i døden og får med seg en M4. Og kommer nok til å trekke tilbake for å spare den til neste runde. Han har ingenting han skulle sagt mot de fire terroristene som nå passer på at bomba sprenger om et kort øyeblikk. Ja, her ser vi han får faktisk med seg M4-en. Det hjelper jo til neste runde da, men... Det kan allikevel bli vanskelig for dem, men nå har de jo Eko, så jeg vil tenke meg det kommer inn en buy-round neste runde. Men vi ser nå på 5-0 til regelbryterne her på T-siden av Inferno. Og det lover ikke så utrolig bra til å gjøre noe for LHPV her. God start av regelbryterne som toppte kniven og egentlig måtte bli valgt over til terroristsiden av LHPV. Og de har ikke imponert siden vi kom over på dette kartet her. Forrige kamp så lå det jo lenge an til å vinne ganske godt, men rotet vekk et par runder der på slutten og måtte kjempe seg inn igjen. Og Direxy åpner med en fin kill på Eidsi. Veldig flott gjort av han, og det er flere spillere på banan som Direxy kan få med seg, men det virker som om de prøver å lage litt lyd her og prøver å trekke til seg flere setspillere, fordi de ønsker noe å trekke rundt mot A. Og det har vi snakket om før, at Inferno er et map hvor det er veldig lett for terroristene å rotere over på den andre siten hvis de får en god fake. Men som vi ser her, så står fortsatt de tre CT-spillerne godt og lojalt på A-siten og vil nok ikke trekke over før de har fått høre på øret at de kommer inn, og det gjør de nå. Fin flash der, og Direxy flasher hele terroristen som løper inn i basseng, som gjør at de blir stoppet litt. D-Star, han får ikke med seg noen, og Direxy kommer seg ikke i noen god posisjon der, og da tar faktisk terroristene over hele B-siten. Ja, dette ser farlig ut. En 4-3 og Afterplant. Vi har jo... Harre er ganske low da, men og Imperator og Aslan Line har heller ikke mye å håpe, men det skal bli en vanskelig retake her, spesielt med tanke på spotsene disse. Harre får faktisk et kill her, selv om han er low, og... Harre med enda en kill der! Utrolig bra her, og vi har sistemann Construction nå.
Han får ikke gjort mye, og 6-0 til regelmytene. Her begynner du å se ikke så utrolig bra ut for, for CT-siden på Inferno her, som LATPV ville begynne på. Ja da, og vi hørte at regelbytene ble veldig glad der når de tok den runden og skjønte at det var en viktig runde. Og nå ser vi en force buy av, CT-siden her som vil ha en runde og få i gang spillet sitt. Og det er Rexy som starter med, å pike ned midd og ser ikke at... Fullt midpush her kommer der kommer det faktisk... Mange spillere fra midpushen, og nå er det Directions som venter på dem. I smoken, han bommer faktisk på alle sammen. De har ikke sett han heller. De kommer rundt. Fums, han står oppe på verandaen her. Får med seg en. Ser ikke han som har løpt inn på A-siten her. Får med seg to bra spilte av Fums i pitta. Får ikke med seg tre, han gikk akkurat opp for skudd. Men en flott HS der i det bomba går ned. Og da er det Aslan som sitter inne på A-siten, mens den siste terroristen... Fong, han går ned mot CT-spawner. Det er Tums og D-Star. Åh, Aslan med en fin HS. Da er det 1-1 her. Og nå... Oi, Aslan kutsmester her. Aslan har storspilt og har 11-1 i stats. Det er helt sinnssykt bra. Det var en vittig bra spilt til Aslan der, med tanke på at det er... tredje eller fjerde gang han faktisk kløtsjer for sitt team alene. Vanvittig bra. To ganger mot tre personer, og denne gangen var det kløtsj 1v2. Og de visste jo hvor han var, men han klarte å spille utrolig bra ut etter at de rushet gjennom her. Så nå 7-0 til terroristerne, og dette nærmer seg overkjøring her. Vi får se hvordan CT klarer dette. Nå begynner de faktisk å ha blue shell-effekten, som det hetes, at... Nå har de tapt så mange runder på rad at nå begynner de å få utrolig mye penger per runde de taper. Det kommer bare til å stige og stige, så de får vel nesten mer penger per loss nå enn terroristene får per win. Hvis jeg ikke tar feil etter så mange runder. Så de vil fremdeles kunne kjøpe nesten hver eneste runde nå, siden de har tapt så mange på rad. Men hvis de da vinner en, og så fortsetter å tape igjen, noe jeg tror regelbryteren vil like, da hadde det vært lett for regelbryteren igjen. For det er regelbryteren har råd til å tape runder, og... Det har derimot ikke CT-siden her. Flashes kommer inn. Dobbel flash ut fra D-Star King her. Og vi har et firemanns T-team som beveger seg inn. De får første. Og får med seg en. Blokt på E, men klarer ikke å gjøre noe mer ut av det. Her har vi en 3v1 her. Og Etsy får en dobbelt kill her. Og det her ser unydelig ut. Temps plukker faktisk opp av P-en. Og han burde nå save han her, men han kan jo allikevel prøve. De har jo faktisk ikke så lyst til å ta opp flere runder nå. I og med at vi antageligvis ser etter en 8-0 her, og det ser ut til at han trekker seg ut av sight med den AWP-en. Sakt men sikkert, der går Thames av gårde. Og med 8-0 så er jo regelbytet han leder i ledelsen når vi bytter side. Og hvis ikke LATPV nå får spillet sitt i gang, så kan de si ha det godt til den første plassen altså. Og det ville jo vært veldig dumt for de, men igjen veldig bra for regelbytterne som har kjempet seg gjennom low bracken her. Og nå er det virkelig på tide for CT-siden her å ta på runder. Vi ser at, Thums han plukker og sender den åpen over til Direxy. Han har vært deres main åper. Disse kampene har ikke... vært helt on par der, men kan tyde på at han også får løsne skuddene sine kanskje riktig. Det T-siden har gjort veldig riktig her i forhold til taktikker er at... Aslan piker faktisk den posisjonen der. Det er ikke så normalt å pike på den måten. Med tanke på at han piker nesten først, utrolig bra, og... Vi ser blokk der, og Harre kommer til å... Og Harre i en liten duell her, og... Oi, da er den Harre... Blokk ble hittet. Harre neide faktisk uten mot han. Og han har resten av teamet kommet opp. Oi, han får en spraydown gjennom smoken der. Nei, Jason. Bra blokk der. De ser på den andre siden. Blokk får faktisk med seg en HS til der. Veldig godt holdt av Blokk der. Som trekker seg tilbake med ett HP. Og Imperator skjønner det at det her, på mitt her er det litt for vanskelig. Vi trekker over til B-site. Men bomba den blir faktisk igjen
I lille mitt der og de vurderer nok sjansene sine for hvor de skal gå for på B-side så står Direxy og venter regelbryterne kommer nok til å trekke over Fong han flasher og smoke opp der midt og da har de bare en nade igjen og hvis de skal komme seg forbi Direxy som sitter og venter der så kan det bli svært vanskelig hvis han treffer på skuddene sine de mistenker nok at han står der på den andre siden de ser ikke noe på spottet han treffer igjennom tromlene